And it goes a little something like Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. Hvis du ikke har hørt meg før, så heter jeg Tuva, og jeg lager bullet journal-videoer her på YouTube. Jeg har også en Instagram-bruker hvor jeg poster bilder av bullet journalen min, så hvis du er interessert i å følge med på det, så hadde jeg tatt veldig stor pris på om du gadd å gå inn og følge den. Jeg har lagt en link nede i beskrivelsen, og brukernavnet mitt står også på skjermen akkurat nå. I denne videoen så har jeg tenkt å vise dere hvordan jeg lager setup mitt for juli i min bullet journal. Men før jeg begynner med det, så skal jeg som vanlig vise dere hvilke produkter jeg kommer til å bruke i denne videoen. Så produktene jeg har brukt i denne videoen er som vanlig mine Tombow brush pens, Panduro brushpennene mine, noen fargeblyanter fra Faber-Castell, jeg vet ikke om jeg sier det riktig, mine Zebra midliners, en svart tusj fra Stettler, en lineal og en hvit penn fra Signo. Og det her er da altså de fargene jeg kommer til å bruke fra hver av pakkene jeg akkurat viste dere. Og da kan vi vel egentlig bare begynne på selve videoen. Som vanlig så kommer jeg til å gi deg en liten flip-through av forrige måned først. Så aller først så skal jeg bla gjennom juni-setupet mitt. Det er ikke så veldig mye som er annerledes i dette setupet fra forrige gang dere så det, utenom at jeg har fylt inn ukene. Og også da selvfølgelig fylt inn mood-trackeren og habit-trackeren min. Men jeg har ikke fylt ut playlisten min enda, fordi jeg filmet denne videoen før juni var ferdig, så jeg hadde ikke muligheten til å gjøre det før jeg filmet. Men hvis du lurer på hvilke sanger som var favorittene mine i juni, så bør du følge meg på Instagram, for jeg kommer til å legge det ut der. Og da kan vi endelig begynne på selve juli-setupet. Temaet jeg har valgt for denne måneden er iskrem, og hvis du kommer fra Norge så kommer du sannsynligvis til å kjenne igjen alle iskremene jeg tegner på forsiden min. Nettopp fordi at de iskremene jeg har valgt å tegne er kroneis, pinup, lollipop og sandwich. Og jeg føler at dette er iskremer som absolutt alle i hele Norge har smakt minst en gang. Jeg er litt usikker på om sandwich er like vanlig som resten av dem, men likevel så føler jeg at disse fire er de mest typiske norske iskremene. Forhåpentligvis er det noen som skjønner hva jeg har prøvd å gjøre med denne overskriften, men hvis du ikke skjønner det, så skal jeg prøve å forklare det nå. Nesten hver gang jeg spiser en is med en trepinne, så ender jeg som regel opp med å knekke pinnen i to. Så det jeg prøvde å gjøre med denne overskriften var å lage den ut ifra knekte ispinner, som da er satt sammen på en eller annen måte, og som lager hver bokstav i ordet juli. Og som dere ser, så er jeg allerede ferdig med å tegne opp alle iskremene som jeg vil ha rundt juli, og vi kan da gå over på fargeleggingsprosessen. Og det første jeg gjør her er å fargelegge alt med en vanlig farge i stedet for en tusj. Men jeg kommer også til å gå over med tusj senere. Jeg er helt ærlig litt usikker på hvorfor jeg valgte å gjøre det på denne måten, i stedet for å bare tegne med tusj med en gang. For jeg tror egentlig ikke det hadde noe å si at jeg først tok en farge, og så tok tusj over der igjen. For jeg tror resultatet hadde blitt det samme uansett. Men jeg synes heldigvis at det ble et bra resultat, selv om jeg kanskje brukte litt lengre tid enn det jeg hadde trengt å gjøre. Men da vil jeg i hvert fall si meg ferdig med hele forsiden min, og vi kan da gå over på kalenderen. Denne kalendersiden skal jeg faktisk lage på en litt annen måte enn det jeg pleier, fordi i stedet for at rutene henger sammen, så kommer de til å være delt, hvis det gir mening. Men aller først så lager jeg som vanlig overskriften, og denne lager jeg på samme måte som jeg lagde overskriften på forsiden, altså ved å tegne opp ispinner. Og så skriver jeg 2020 i vanlig skrift. Og nå kan dere også da se hvordan jeg har tenkt å lage disse rutene som jeg snakket om. Og vanligvis så har jeg bare laget en slags boks som jeg da har tegnet firkanter inni. Men denne gangen så skal jeg lage hver og en firkant alene. Rett og slett bare for å få litt variasjon i hvordan jeg lager de ulike sidene fra måned til måned. Og jeg skriver selvfølgelig inn tallene fra 1 til 31 i disse rutene også, sånn som jeg pleier. Når jeg er ferdig med å tegne opp rutene, så begynner jeg å tegne opp goals-boksen min. Og for å være ærlig så var det litt vanskelig å finne goals til juli, fordi juli er en sommermåned, så jeg har ingen skolegoals. Men jeg klarte heldigvis å fylle ut store deler av boksen likevel, selv om det ikke ble like mange goals som det jeg har pleid å ha. Deretter så begynner jeg også å tegne opp et par iskremer. Jeg prøvde å få disse til å ligne på softis. Jeg kunne for så vidt tegne opp pinnis her også, men jeg føler jeg bør ha litt variasjon i hvilken type iskrem jeg velger å tegne på hver side. Så derfor bestemmer jeg også for å tegne opp noen kuler med kuleis, der hvor det er ledig plass ved siden av kalenderen. Og bare for å få en liten ekstra detalj, så tegner jeg også opp litt strøssel rundt kanten. Da kan vi gå over på å begynne å fargelegge denne siden, og på denne siden så kommer jeg faktisk å bruke flere fargeblyanter enn tusj. Altså da selvfølgelig uten å tegne over med tusj etterpå.
Og dere ser for så vidt selv hvilken farge jeg bruker hvor, så jeg tror ikke jeg trenger å sitte her og ramse opp det. Men som dere ser, så har jeg valgt å fargelegge denne såkalte softisen med en rødfarge, i stedet for bare la den være hvit. Så jeg tenkte jeg bare skulle si at jeg gjorde dette fordi det var kjedelig å bare ha hvit iskrem. Så dette kan vel for så vidt ikke kalles for softis lenger. Men den har i det minste formen til en softis. Og utifra fargene jeg har valgt på kuleisen, så ser dere kanskje at de jeg har valgt å ha med er sjokoladeis, sitron eller vaniljeis, avhengig av hvordan du ser på det, jordbæris og regnbueis. Og måten jeg har valgt å fylle ut dagene på denne måneden er litt annerledes enn sånn jeg pleier å gjøre det. For vanligvis pleier jeg å lage en strek under de dagene som allerede har vært. Men denne måneden så skal jeg heller fargelegge denne ekstra streken som jeg har valgt å tegne rundt hver rute. Og jeg har også da valgt å bruke en rød midliner til å markere tallene i kalenderen. Og da kan vi vel egentlig si oss ferdig med hele kalenderen også, og vi kan da gå over til mood-trackeren min. På mood-tracker-siden min så begynner jeg som vanlig med å tegne opp overskriften min, og som noen av dere kanskje ser, så har jeg prøvd å få disse bokstavene til å ligne på saftis. Deretter så begynner jeg å skrive ned alle tallene før jeg lager en ring rundt dem. Og denne ringen skal da forestille en kuleis. Så mood-trackeren min er basically en side full av kuleis. Og så må jeg selvfølgelig skrive ned hvilken mood jeg har tenkt til å tracke, og disse er de samme som alltid. Nemlig glad, moody, trist, helt ok, trøtt og sliten. Og også på denne siden så bestemmer jeg meg for å tegne opp litt strøssel. Og da kan vi vel egentlig bare begynne å fargelegge med en gang. Og jeg bestemte meg for å bruke forskjellige farger på alle bokstavene i overskriften, men som dere ser så klarte hjernen min å rote litt. Men dette fikser jeg da ved å dekke over denne O-en for så å tegne den opp på nytt, og bruke en annen farge til å fargelegge den. Og som dere ser, så har jeg også valgt å bruke den rare metoden min på denne siden. Altså da å først fargelegge med fargeblyant, for så å fargelegge noe av det på nytt med tusj. Men da kan vi vel egentlig si oss ferdig med mood-trackeren også, og vi kan da gå over på habit-trackeren. Og jeg har faktisk klart å finne en ny måte å lage habit-trackeren min på. Eller det er vel ikke akkurat en ny måte, men jeg har gjort det sånn at jeg slipper å snu boka for å lage den. Så det første jeg gjør da er som vanlig å tegne opp en boks, hvor jeg da lager habit-trackeren på samme måte som jeg har pleid å gjøre. Men i stedet for å snu boka for å skrive ned vanene mine som en normal person, så har jeg valgt å skrive vanene mine nedover. Så vanene jeg tracker denne måneden er da altså å drikke vann, gå ut av huset, lese, bade, sole meg, poste noe på Instagram, ikke spise godteri, snakke med noen, trene, selv om jeg ikke tror det kommer til å bli så mye av det, og å nå målet mitt i Livesum. Deretter så skriver jeg også opp habit nedover, sånn som jeg gjorde med vannene mine, og også denne overskriften velger jeg å lage som om det skulle være saftis. Og som dere ser så tegner jeg også opp tallene på en annen måte enn det jeg pleier, for nå blir 1-tallet øverst på siden og 31-tallet nederst på siden. Og også på denne siden så velger jeg da å tegne opp en softis, eller da en is som ligner på softis, for den her kommer heller ikke til å være hvit. Og som dere ser så velger jeg også her å lage en rød softis, og jeg bruker regnbuens farger på overskriften, i stedet for å bruke random farger, sånn som jeg gjorde på den forrige siden. Og så her velger jeg da å fargelegge overskriften på nytt, bare med tusj. Og så må jeg også da velge ut hvilke farger jeg har lyst til å tracke vanene mine med. Og da endte jeg opp med å bruke ganske lyse pastellfarger, for jeg føler at disse fargene passer best inn i temaet mitt, men også da til sommeren generelt. Og helt til slutt så velger jeg også her å tegne opp litt strøssel. Og så valgte jeg også å bruke en hvit penn til å lage litt detaljer på overskriften, både på mood-tracker-siden min og på habit-tracker-siden min. Og da kan vi vel egentlig si oss ferdig med habit-trackeren min, som vil si at vi kan gå over på spillelistesiden. I denne måneden så valgte jeg å ikke ha en treningstracker, fordi jeg ikke kommer til å trene så mye som det jeg gjorde i juni. Så dermed fikk jeg også en ekstra ledig side, som gjorde at jeg kunne prøve å bli litt mer kreativ med playlisten min enn det jeg har vært tidligere. Fordi jeg nå plutselig hadde 2 sider jeg kunne bruke i stedet for bare 1. Så i stedet for å lage den samme gamle, kjedelige playlisten som jeg alltid lager, så bestemte jeg meg for å prøve noe nytt. Så det aller første jeg gjør er å skrive juli med ispinner på den ene siden, for så å skrive playlist med en annen type skrift på den andre siden. Etter dette så bestemmer jeg meg for å tegne opp saftis, i stedet for å tegne opp disse vanlige, kjedelige firkantene som jeg vanligvis lager. Så det som er planen min er altså da å skrive inn favorittsangene mine fra juli i saftis, i stedet for i firkanter. Så når jeg har tegnet opp alle disse 10 saftisene, så bestemmer jeg meg da for å begynne å fargelegge. Og som dere ser så har jeg valgt å bruke forskjellige farger på bokstavene i playlist. Og jeg velger også å bruke 5 forskjellige farger til å fargelegge alle saftisene.
Og det jeg da har tenkt å gjøre er å lime inn et bilde her, for så å skrive navnet på artisten og sangen under. Og da kan vi vel egentlig si oss ferdig med playlist-sidene mine, og vi kan da gå over på ukesidene. Og også i denne måneden så har jeg tenkt å vise dere hvordan jeg lager alle ukesidene mine. Så i uke 1 har jeg da valgt å skrive overskriften som det skulle være softis. Og jeg har også valgt å tegne opp en softis rundt 1. til 5. juli. Og jeg har også valgt å skrive opp dagene med litt annen type skrift enn det jeg har gjort i de forrige månedene. Og jeg fargelegger da altså overskriften på samme måte som det jeg gjorde på Mood Tracker og Habit Tracker-sidene mine. Altså da ved å først fargelegge med fargeblyanter, for så å gå over med tusj for å få en litt sterkere farge. Og så bruker jeg en rosa farge til å fargelegge dagene. Og denne rosa fargen kommer jeg til å bruke på alle dagene hver uke. Og som dere ser så velger jeg også her å bruke den hvite tusjen min til å lage en liten ekstra detalj på overskriften. Og da kan vi gå over til uke 2. På denne siden så har jeg valgt å lage overskriften min som om det er iskjeks. Jeg er ikke helt sikker på om jeg ble så veldig fornøyd med hvordan det resultatet her ble. Og dere aner ikke hvor mange ganger jeg prøvde og feilet for å få det totallet der bra. Det var helt forferdelig. Og så bestemmer jeg meg for å tegne kuleis rundt 6. til 12. juli. Og også her så skriver jeg da mandag på samme måte som jeg skrev onsdag på forrige side. Så her velger jeg da selvfølgelig å fargelegge overskriften med en brunfarge, fordi det er dette som er mest typisk for iskjeks. Og jeg velger også at denne kuleisen skal være en jordbæris. Og da kan vi egentlig gå over på uke 3. Og her bestemte jeg meg for å lage overskriften min som kulis, og dette gjorde jeg da ved å tegne opp 5 rundinger som jeg skrev week 3 inni. Og så bestemte jeg meg for å tegne opp en iskremkjeks rundt 13. til 19. juli. For å få litt variasjon så valgte jeg at disse kulisene både skulle være jordbæris, sjokoladeis og vanilje eller sitronis. Og jeg angrer litt på at jeg ikke markerte disse bokstavene inni kulisen litt bedre, for jeg ser nå at de ble litt utydelige. Men det får bare gå. Og da vil jeg også si meg ferdig med uke 3. På uke 4 så valgte jeg å tegne overskriften som iskrempinner, sånn som jeg gjorde på forsiden min og kalenderen min. Og jeg tegner også her en kulis rundt 20. til 26. juli. Og som noen av dere kanskje la merke til, så glemte jeg å tegne opp et 4-tall, som da vil si at jeg må dekke over denne kulisen igjen for å ha plass til å lage et 4-tall av ispinner. Og når jeg har gjort dette, så begynner jeg å fargelegge siden, og på denne siden valgte jeg også at kulisen skulle være jordbæris. Og da kan vi vel egentlig også se oss ferdig med uke 4. I uke 5 så velger jeg igjen at overskriften skal være laget av iskremkjeks. Det var helt forferdelig å lage en overskrift av iskremkjeks første gangen jeg gjorde det. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg frivillig valgte å lage den på nytt, når jeg kunne valgt hvilken som helst overskriftene på uke 5. Men det er jo åpenbart at jeg ikke alltid tenker over hva jeg driver med. Men her bestemmer jeg meg i hvert fall for å tegne opp en saftis med sjokoladetrekk rundt 27. til 31. juli. Og jeg bestemmer meg for at denne saftisen skal være rød. Og da kommer vi vel egentlig si oss ferdig med uke 5 også, selv om jeg gikk veldig fort gjennom disse ukesidene. Men det vil i hvert fall også si at vi er ferdig med hele setupet mitt for juli. Tusen hjertelig takk for at akkurat du valgte å se på denne videoen. Det betyr ekstremt mye for meg at du faktisk gidder å se på videoene mine. Jeg håper du har lyst til å abonnere på kanalen min og følge med videre, slik at du får med deg min neste video også. Og så håper jeg du har lyst til å kommentere noe du likte med videoen, eller noe du synes jeg bør gjøre bedre i neste video, eller hva som helst. Og at du har lyst til å gi denne videoen en tommel opp før du trykker deg videre. Og så må jeg bare si at jeg har linket til alle produktene jeg brukte i denne videoen nede i beskrivelsen, sammen med en link til Instagram-brukeren min, og også da en link til spillelisten min på Spotify, hvor jeg legger til alle favorittsangene mine i løpet av måneden. Hvis du har en idé til hvilket tema jeg kan ha i august, så setter jeg veldig stor pris på det om du gidder å kommentere det nede i kommentarfeltet, eller sende meg en DM på Instagram. Og så håper jeg som sagt at du likte denne videoen, og at du også har lyst til å se på min neste.